ved siden av øyen. Er det ikke herlig, gutt? Da det... Ja, cirka... Vi regner. Nå klokka 10:30, og vi satser på det på rukken klokka 1. Så vi får bare se oss dette her. Se så nydelig, da! Åh, nå har vi snart hjemme! Bagel med egg og bacon. Det ser dere jo. Nydelig. Så er det avslapping her, frem til turen tar videre oppover til Tessugda. Yes, da det ikke lenger til hjemme. Nå har vi da kommet til bygda. Det sier litt om hvor jeg har klart å bo i 4 år. Her ser du da sentrum i bygda. Her bodde jeg fra jeg var 12 til jeg var 16. Eller ikke akkurat her, men 2 mil lenger opp. I Ødemarka. Så her er det bygd alle sammen. Ja da. Herlig, ikke sant? Nå får dere straks se. Dere ser jo hvor ille det er allerede nå. Men opp den veien her skal jeg 2 mil. Så ja da. Ja. Da er det siste bakken. Vi er hos mormor, Patrick. Nå er vi hos mormor. Vi er hos mormor.